Vil du være i mitt liv, være ti århundre? Lena er en ung dame som er veldig ambisiøs, hun òg, akkurat som Eivind. Hun har en stor drøm om å lykkes på scenen, og store ambisjoner for seg og sitt sceniske og kunstneriske liv. I tillegg så er hun opptatt av den store kjærligheten. Det å finne en trygghet, en plattform i livet som hun kan stå på. Eivind går fra meg, den saken er klar.